han Egil Sjåstad, han har skrevet, det handler ikke først og fremst om romerne 11, men det handler om jøder og grekere. Han har skrevet en liten anekdote. Det nye testamentet opererer med to kategorier mennesker. Jøder og grekere. Jødene står i en særstilling. Det var til dem Guds ord i det gamle testamentet opprinnelig ble gitt. Og frelsen kom fra jødene, for dem er knyttet til jøden Jesus Kristus. Grekerne er en samlebetegnelse for alle ikke-jøder. De er fremmede. De er langt borte. De er uten Gud og uten håp i verden, før de får møte evangeliet om Jesus. Men Guds lov og Guds evangelium i seg selv gjør ikke forskjell på jøder og grekere. Begge grupper anklages og roses av loven på like fot. Nød og angst skal komme over hvert menneske som gjør det onde. Jøder først, og så greker. Men herlighet og ære og fred skal den få som gjør det gode. Jøder først, og så greker. For Gud gjør ikke forskjell på folk. Og begge grupper blir frelst ved tro på Jesus. Troen alene på Jesus. Alene og av nåde alene. Det er apostlenes gledelige melding. For det er ingen forskjell. Evangeliet skal forkynnes for begge gruppene. Det vi her har skrevet forplikter oss både til jødemisjon og misjon til folkeslagene. Er du med på det? Paulus, han har begynt i kapittel 9 med å si at han har en stor sorg og en nød som stadig ligger på. For jeg skulle ønske at jeg selv var forbannet bort fra Kristus for mine brødres skyld, mine slektninger etter kjødet. De er jo israeliter. Dem tilhører barnekåret og herligheten og paktene og lovgivningen og gudstjenesten og løftene. Dem tilhører fedrene, og fra dem er Kristus kommet etter kjødet. Han som er Gud over alle ting, velsignet i evighet. Amen. Paulus utover i apostelgjerningene, og etter hvert som Paulus virker skrider fram, og antagelig han fått noen åpenbaringer om at jødene, de godtar ikke Kristus som Messias. Og det her ligger på. Og han har en stor sorg for dette her. I kapittel 11 så kommer han med en løsning på det her mysteriet, for et mysterium er det. Jeg sier altså, har da Gud forkastet sitt folk? Langt derifra sin. Også jeg er jo en israelitt av Abrahams ætt og av Benjamins stamme. Og litt lenger ut så sier han, jeg sier da, har de snublet for at de skulle falle? Langt derifra igjen. Men ved deres fall er frelsen kommet til hedningene for å vekke Israel til nidkjærlighet. Men hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og er deres fåtallighet blitt til en rikdom for hedningene, hvor mye mer da deres fulltallighet? Til dere hedninger vil jeg si, altså til oss, så sant jeg er hedningenes apostel, priser jeg min tjeneste. Kunne jeg bare vekke mitt folk etter kjødet til nidkjærhet for å få fred, i hvert fall noen av dem. For er verden blitt forlikt ved Gud ved deres forkastelse av Kristus? Hva annet vil da deres antagelse bli enn liv av døde? For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dette mysteriet, for et mysterium er det. For at dere ikke skal anse dere selv for kloke. For herligelse er for en del kommet over Israel, inntil hedningenes fylde er kommet inn. Altså oss.
Og slik skal hele Israel bli frelst. Som det står skrevet, fra Sion skal befrieren komme. Han skal rydde bort ugudelighet fra Jakob. Altså, når det gjelder evangeliet, er de blitt fiender for deres skyld. Men når det gjelder utvelgelsen, er de elsket for fedrenes skyld. For Gud har innesluttet oss alle, dem alle står det her da, oss alle under ulydigheten, for at han kunne vise miskunn mot dem alle. Og så avslutter Paulus kapittel 11 med å prise Guds visdom. Og dyp og rikdom og visdom og kunnskap hos Gud, hvor uransakelige hans dommer er, og hvor usporlige hans veier. For hvem kjente vel Herren sin, eller hvem var hans rådgiver? Eller hvem ga ham noe først, så han skulle få vederlag? For av ham og ved ham og til ham er alle ting. Han tilhører æren i all evighet. Amen. Det var det jeg ville minne dere om i dag. Til åpningen av dette møtet. Herre, vi priser din allmakt og ære. Vi er grener på ditt tre. Når du har kalt roten og stammen hellig, så blir grenene også. Da gi oss å virke så vi bærer frukt til din ære. Amen. Ja, dere var ganske flinke å synge, så vi må synge en sang til, tror jeg.